Opplysningstiden var en tidsepoke i norsk historie, hvor fornuften var i fokus. På denne tiden kom oppfinnelsen av boktrykket i kunsten. Man oppdaget også at det ikke var jorden som befant seg i sentrum, men at det var solen som var i sentrum, og jorden som gikk rundt dem. Opplysningstidens vektlegging av fornuften på bekostning av fantasi og følelser møtte på begynnelsen av 1800-tallet en reaksjon i form av romantikken. Men det var spesielt én art av romantikken som tok Norge med storm. Nasjonalromantikken. Nå var man opptatt av naturen og det norske bygdelivet. Under denne interessante tiden ble mange personer som har hatt betydning for norsk kultur, født. Blant dem var Peter Christian Asbjørnsen. Han ble født den 15. januar 1812 i Kristiania. Asbjørnsen vokste opp til å bli en ung mann med kraftig skjeggvekst. Han kjedet seg på skolen i Kristiania, og begynte tidlig å interessere seg for andre fag enn de han hadde på skolen. Faren hans ville at han skulle bli lege, og sendte derfor sønnen til en prestegård i Norderhov. Faren fikk det ikke som han ville, da Asbjørnsen begynte å samle eventyr i 1830. Som mange andre var han veldig begeistret for naturen. Jørgen Moe ble også født i denne tidsepoken, nærmere bestemt 22. april 1813 i Moe i Hole. Moe var mest interessert i undereventyr og kristne legender, mens Asbjørnsen så mest etter sagaer, folketro og kortere kjente eventyr. Han skulle studere jus på Norderhov, men bestemte seg for å studere teologi i stedet og utdannet seg til prest. En vakker dag i 1837 traff de hverandre for første gang på Norderhov, hvor de begge studerte. Dette møtet skulle bli starten på noe stort. De ble ikke bare gode venner, men også blodsbrødre. De inngikk en avtale om å samle eventyr sammen. De var spesielt interesserte i gamle dialektord og annet som gjorde eventyra de fant, typisk norske. Go on trips, moving with the weather as it shifts. We took to the seas and let it drift. How many islands could we keep?
Sammen planla de en rute rundt i Norge, hvor de skulle lete etter norske kulturskatter og finne den norske folkesjela. De dro gjennom alt fra det glade Sørlandet til de nordligste delene av Norge. De møtte mange mennesker på sin vei. Disse menneskene fortalte dem historier og eventyr om alt fra Askeladden til de tre bukkene Bruse. Asbjørnsen og Mo skrev ned fortellingene de fikk høre. Deretter redigerte de verkene ved å forandre på ord og setninger. Etter å ha gitt ut samlingen sin med norske folkeeventyr, skilte Asbjørnsen og Mo lag. Asbjørnsen fortsatte å samle inn eventyr, mens Mo fortsatte som prest og ble senere biskop. Sammen ga de ut flere eventyr, som for eksempel Askeladden som Kappodden-trollet, Den syvende far i huset, De tre bukkene Bruse, Bjørn og reven, og pannekaker.